Suppe smaker aller best når den er hjemmelaget. Nå skal vi lage tomatsuppe, og da begynner vi med finhakket rørt chili, løk og hvitløk, som vi skal frese i smør. Gode hermetiske tomater og et par laurbærblad. Og litt hønsebuljong. Nå skal dette koke på middels varme i 10 minutter. Kjør suppen sammen til en jevn puré med en stavmikser. Server suppen med kokt egg og gjerne litt spekemat ristet i stekepannen, for eksempel chorizo eller parmaskinke. Vel bekomme! Flere tips og oppskrifter finner du på meny.no. Råvarene får du hos Meny, og vi hjelper deg også med gode råd.